å prøve med denne. Hører dere med? Der. Tusen takk, Geir. Og tusen takk for hyggelig velkomst. Jeg synes det så kjekt å komme rundt og treffe folk igjen. Det har blitt mye Oslo, mye Teams og sånne ting, så det å komme enten på sånne type møter, bare komme på gudstjenestene igjen og få lov å samles, det fantastisk fint. Og jeg nevnte jo det at jeg har en jentunge som liker å lese bibelhistorie. Det var en stund jeg ikke klarte å få til å lese noe annet enn Jonah i fisken. Det var liksom den eneste historien hun ville lese. Det var en fin historie, det. Men så hadde vi en episode, for meg, jeg er så heldig at de bor sammen med meg inne i Oslo. Og så hadde vi vært oppe på Ekeberg. For de som ikke kjenner Oslo, så er jo det en ås. Så var vi på vei tilbake til byen. Og da satt vi i bussen på veien, sånn svinget ned, og så fikk hun en fin utsikt over Oslo. Og så spurte kona mi til Anna-Louisa, da, som vel var 3 år, da, og spurte, hva er det byen vi bor i heter for noe? Og så kommer det raskt fra Anna-Louisa, Ninive. Og det var jo en stolt pappa som satt på siden over bibelkunnskapene. Og så kan jeg love dere at Oslo ikke så ille som det kanskje høres ut. Men spøk til side, jeg får titlen trosfrihet. Tro en privatsak. Har dere ikke hørt den påstanden noen ganger? Jeg har hørt den mange ganger. Og jeg er så uenig i den. For den er veldig rar. Den bærer egentlig, altså det bærer preget at tro er noe du bare kan legge fra deg hjemme. Og så er du en annen person når du er ute. Tro, det kan være kjempefint, så lenge ikke andre eksponeres eller utsettes for det. Du kan ha det for deg selv der borte. Vi vet at det ikke sånn tro er. Og vi har sett noen rare eksempler på det. Noe av den mest sånn, jeg kaller det nesten teoretiske forståelsen av tro, det synes jeg UDI, UNE, skriver når de avslår for noen konvertitter om å bli i landet. Så skriver de at du kan bare reise tilbake igjen, type sånn Iran. Du er ok, du er blitt kristen, vi skjønner at du kan bli drept hvis du er kristen i et sånt land. Men det er jo bare å ikke fortelle det til noen. Helt absurd. Nå har vi heldigvis forendret at det ikke er lov, men det er et sånt typisk eksempel. Eller når skolelaget baker bolle i Sirdal og blir nektet av kommunen fordi denne lukten av bolle kan jo narre en vær til å komme inn og ikke minst miste all kritisk tenkning og bli utsatt for en andakt eller til og med bønn som kan være det verste. Eller Siv Kristin Selman, som vi kjenner fra NRK Sørland, som ikke fikk lov å gå med kors. Eller disse boykottene som kunne fortsatt veldig, veldig lenge. Tro, det skal være en helt naturlig del av samfunnet. Og jeg nevnte at jeg er barne- og familieminister, men det var viktig for meg at KrF fikk ansvar for tros- og livssynsfeltet når vi gikk inn i regjering. Det handler om at vi har en stolt kristen kulturarv, som er preget landet vårt, som er mye av grunnen til at vi er sånn som vi er. Og det er noen verdier som skal prege landet videre fremover. Og av og til så drev jeg en historietime for mine medpolitikere, og fortelle dem hvem var det som startet skolene. Ja, ok, sykehus, ja. Hvem var det som nå begynte med disse sykehusene? Å ja, du mener at det offentlige skal ta rusomsorgen? Ja, men hvem var det nå egentlig som begynte med rusomsorgen? Ja, fattigdomsbekjempelse, ja. Hvem er det egentlig som driver veldig mye av det arbeidet? Kan det være, ja, det er noe med kristent å gjøre. Kristendommen, når den kom, altså vi skal snart feire kristenretten, 1000-årsjubileet. Jeg var nettopp på Stiklestad, Mosterjubileet i 1024. Betydningen av de kristne verdiene for landet vårt, for menneskeverdet, men ikke minst er jo for at samfunnet er som vi er, det er helt fantastiske. Så for oss var det viktig at regjeringsplattformen slo tydelig fast at vi skal bygge på de kristne verdiene. Samtidig så skal vi jo være et livssynsåpent samfunn. Ja, jeg måtte tygge på det, livssynsåpent samfunn i starten. Men jeg synes det er et fantastisk fortelling om et samfunn som har åpenhet for livssyn. Du skal tro på det du vil. Det skal være trosfrihet. Du skal til meg ikke få lov å tro, eller du skal tvile. Men det skal være rom for det i samfunnet, og det skal være rom for å uttrykke det. Så når vi lagde ny trosamfunnslov, så var vi opptatt av, hvis jeg skal bruke et bilde som passer inn i Philadelphia, vi var opptatt av å lage dansegolvet. Lage rammene for trosamfunnene, for kyrka. Men også som skjer på det golvet, det skal ikke vi politikere blande oss opp i. Det er noe jeg veldig opptatt av å fortelle noe de ut på venstre sida, som beskylder KrF for å blande kristendom og politikk, med til verdiene inn i politikken, men vi la menighetene, kirka, få lov å bestemme teologien. Og det er så viktig.
Det er derfor vi ikke skal utnevne biskopene fra Stortinget eller fra regjering. Kirka skal få lov å styre seg selv. På når Arbeiderpartiet og venstresiden tar til ordet for hva de ønsker å gjøre endringer på livssynspolitikken, så handler det om at de ønsker å bruke økonomiske virkemidler for å styre de teologiske standpunktene eller organiseringen. Og det advarer jeg mot, for det gjenger rett og slett ut over trosfriheten. Og da tenker jeg tilbake igjen til betydningen av kristne organisasjoner, menigheter, kirker rundt om i landet og de ulike lokalsamfunnene. Og den betydningen er, den er helt fantastisk. Altså enten det er det jeg fikk oppleve av barneforeninger, ungdomsforeninger, alle disse tingene, seniortreffene, til ansvar for så mye fantastisk som skjer, at de kan prøve å ta det vekk. Kan de teste ut hvordan det samfunnet hadde vært. Derfor så er noe av det viktigste vi har fått gjennomslag, det er for betydningen for enkeltmennesket. Troens betydning for enkeltmennesket, men troens betydning er for samfunnet, og viktig det er at det faktisk skal være fritt. Men de rødgrønne ønsker altså å bruke økonomiske virkemidler for å strupe eller å tvinge. Hadde Arbeiderpartiet fått gjennomslag for sitt forslag, eller Senterpartiet, på å få mye høyere medlemmer, så kunne så mange som 3/4 av trossamfunnene mistet statsstøtten. Og det er alvorlig. Men mest alvorlig er det å gripe inn i selve trosfriheten. Jeg skjønte på tida at jeg ikke hadde så mye. Jeg skulle gjerne sagt litt om friskolene, fordi jeg fikk lov å gå på Drottningborg rett borti her. Og det handler jo om trosfrihet eller foreldreretten. Det ga meg enormt mye i de årene, viktige årene. Så det å kunne faktisk få lov å ha mulighet til, enten det er noen morgendakter eller noen møte, få et litt annet skolemiljø hvis du trenger det, det er ufattelig viktig. Der er det andre som ønsker en vetorett mot etableringer, som jeg også mener kan være en stor hinder for nettopp å få lov til å velge det du vil. Men jeg tenkte jeg å løfte det litt internasjonalt. Fordi når jeg takker Gud om kvelden, og vi takker for barnetv-figurer og det som er, men vi takker også for at vi får nok mat, at vi har trygg seng. Og jeg tenker ofte på deg, eller vi takker for at Anna-Louise og Bjørn Wilhelm, som mine barn, at de får lov å legge seg mette, men vi takker også for at de får lov å tro på Jesus, og at de får lov til å vise det, og får lov å ikke bli straffet for det. Så tenker jeg veldig ofte på de pappaene som sitter på seng, eller de har kanskje ikke en sengekant engang, men de sitter der, ikke har de mat til ungene, ikke er de trygge for trua si, ikke er de vet ikke hva morgendagen bringer. Vi uansett lever i et fantastisk land, med fantastiske muligheter, og så skal vi kjempe for de rettighetene. Men for KrF så har det vært ekstremt viktig å gjøre en internasjonal innsats for trosfrihet. For faktisk, og pandemien har jo ført til at enda flere mennesker lever i land der trosfriheten trues, der menneskerettighetene blir satt til side. Og da er det ikke bare en begrensning på økonomiske støtte, da er det ingen forsamlingsfrihet, det er til og med dødsstraff i noen av disse landene for å uttrykke si tro. Og det tenker jeg er noe av det aller viktigste som vi også må huske på i denne sammenhengen. Til slutt, for noen veker siden så møtte jeg noen 20-åringer i det mosaiske trosamfunn i Oslo. De var fantastiske forbilder, utrolig tøffe. De var jøde, de hadde brukt det siste året på å reise rundt i skolene, fordi vi har en handlingsplan mot antisemitisme, og et av tiltakene der er at de har fått penger til å kunne reise rundt og være veivisere. Rett og slett være jøde, jødiske ungdommer som forteller hva er det å være jøde. Og de var så oppegående, så hadde de unnt ikke å få lov å snakke med deg. Men utenfor det mosaiske trosamfunn, så stender det politibil, et minutt, ja, så stender det politibilet hver eneste dag, væpnet vakter. Det viser bare litt om den trosfriheten, det å få lov å kunne tro på det, men også for å være det det er. Og jeg besøkte den israelske ambassadøren som er i Oslo for noen uker siden. Det han tok opp med meg, og som jeg diskuterte, det var bekymring ut boykottpolitikk. Det han sa, jeg synes han sa det veldig klokt, det er at en ting er boykottpolitikk og de som ønsker å boykotte den eneste jødiske staten i verden. Men det farlige med det er hvilke holdninger du på en måte legitimerer, og at det er folk som har helt andre argumenter for hvorfor du ønsker en boykott, eller hvorfor du ønsker å behandle dette landet annerledes. Så en ting er venstresidens politikk,
Men den store frykten hva vil det slippe løs av andre og mye farligere krefter I samfunnet. Og derfor så handler det om å samarbeide, dialog og ikke boykotte. Men det handler om å kunne få lov å være den en om en jøde eller muslim eller kristen I dette fantastiske landet. Da skal jeg slutte, men jeg skal bare avslutte med å si det utrolig mye som stender på spill. Jeg fantastisk stolt over å få lov å representere KrF, være kristen, lede et parti som bygger på kristne verdier. Det trenger dette landet. Og vi noen tusen stemmer unna å vippe denne 4%. Så derfor så jeg jo ekstremt frimodig I disse dager. Dere kommer til å bli skuffet over KrF. Dere kommer til å være uenige I noen saker. Men det å ha et parti som løfter menneskeverdet, som løfter nestekjærlighetstanken, som løfter disse familieverdiene, det internasjonale perspektivet, det så ufattelig viktig. Og det noen få tusen stemmer det stender om. Så jeg ber dere om å bruke stemmen I dobbelt forstand, stemme, men jeg forteller gode venner og familie om hvorfor det ekstra viktig I år. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme, og lykke til med resten av kvelden.